Og i dag har vi en Blåmann LT5 lettkjetting her, som skal passe til dette rekket. Og måten vi skal ta den på, det er å legge piggene opp. Fint. Og se at det ingen er krøll på. Og at det ingen er tvistet da. For da blir den kortere. Så legger man opp her da. Nå har jeg kjørt på kjettingen. Ganske fin og stram, noen røflikt. Så nå skal vi tilpasse den, for dette er en helt ny kjetting. Nå er den litt for lang. Det skal vi passe til nå. Nå sløpte jeg igjen sidekjettingen. Nå skal jeg på andre siden. Nå har vi tatt og gjort åpning på stiftkoblingene. Så skal jeg kjøytes ned her. Nå er det til å finne hvor det skal passe her nå, hvor mye du skal kappe av. Nå har vi jo kløpt til. Nå har vi slått en stiftkobling her. Den tar vi bare kjøyt inn på. Så har vi et ferdig kjøtt, og nok så tilpass. Nå har vi strammet litt da. Den er litt løs i. Så den lurer han likt da, ellers så er det lett å spore av. Hvis han har en skjev stram til da, så vil han ha lågere kant. Hvis han er løsere, så vil han komme høyere opp her, og så lengre ned på denne siden. Og da er det lettere å kjøre den av. Ja, nå har vi fått på å tilpasse begge to. Og da ser du hvordan det er blitt. Da skal det være litt sånn, så får du en knyttneve imellom da. For da får du minst mulig slitasje på hjulet da, og kjetting. Jo, hvis du skal på asfalt, bare asfalt, så er det viktig å ha den litt fastere. Men ikke for fast, det skal fortsatt være litt leverom. Og da vil du ha kjettingen lengre, og ikke den slås i sånt. Og så kan du, etter den halve sesongen, kan du snu dem til andre retningen på dem. Da får du en slitere jevnt pigg. Hvis du er i vannet for en kjetting, så går du inn på v.no, så skal du finne en som passer deg.